Ja, Per. Velkommen til sikkerhetssenteret til IF. Nå skal vi prøve det vi leita litt etter hjemme hos deg. Ja. Denne røde håndslokkeren. Ok. Og jeg tenkte at du skulle få prøve den, så jeg har gjort klar en brann. Den har vi der borte. Ja. Så vær så god. Slokkeapparatet er ditt. Brannen er ditt. Sett i gang. Den skal slokkes. Ok. Sånn. Sånn. Ja, den er ikke jeg. Kom, ja. Her har vi kommet til å stoppe. Det var det. Ja, veldig bra jobba. Litt justeringer. Det kommer med øvelse. Ja. Jeg regner med at du har lest bruksanvisningen på det apparatet den gangen du satte bort, i hvert fall. Nei. Den har du på fronten her. Ja. Den bør leses, og den skal også være leselig. Og så bør du sjekke at det manometret der, det står på grønt. Ja. At den splinten sitter i, at den er plombert enten med en plastplombe som er her, eller med en blyplombe. Okay. For da er vi sikre på at apparatet ikke har vært brukt etter at, etter at vi har fått det. Og så bør vi ha en kontrolllapp her som forteller oss når apparatet var inne til kontroll sist gang. Ja. Ja. Men det blir vi bedre på. Ja. Ja. Det er viktig å ha det i orden. Yes. Tenkte vi skulle se litt på dette med propan, ja. Sånn har jeg. Du har sånn, ja? Ja. Hvor har du den da? Jeg har den hjemme på kjøkkenet, for jeg har gasskomfyr. Ja. Men har du da gjort noen forholdsregler og satt deg inn i hva vi egentlig har med å gjøre? Propan er jo ganske brennbar gass, da. Ja. Du har den stående i kjøkkenskapet, eller? Ja. Ja, da er det viktig at vi har lufting i det skapet, ja. Så ikke gassen samler seg inn i skapet. Det er klart, hvis det begynner å brenne igjen sånn på kjøkkenet ditt, så tar fort andre ting fyr også. Ja. Hva ville du gjort nå? Letteste måten å slokke denne type brann på? Det er jo bare litt sant, ja. Ja, det er jo helt glimrende. Mm. Stenge tilførselen. Kan rommet sprenge? Ikke så lenge gassen brenner, men det kan det hvis vi slokker og ikke stenger tilførselen. Hvis det lekker ut ren gass, så kan det det. Samtidig så er det viktig at vi også holder flaskene over bakkenivå, og ikke setter disse gassflaskene ned i kjellere, boder og så videre. Nei. At vi har det oppe i leilighetene eller på bakkenivå. Gjerne ute på en terrasse hvor vi har god lufting. Jeg kan prøve å vise deg hvordan en sånn gasseksplosjon vil se ut da. Ja. Jeg har en liten boks her som vi kan varme litt på og se på effekten av denne propanen. Ja. Nå brenner det der borte. Oi! Nå var det et forvarsel på den største boksen, og nå er det egentlig løpeskoa som gjelder. Kom! Der ser du lokket. Sinnssykt! Det er mye krefter i disse boksa. Nå skal vi se hva som kan skje hvis vi ikke klarer å passe på komfyren vår når vi lager mat. Okay. Det er jo viktig at vi hele tiden er på kjøkkenet og passer på. Nå tenkte jeg skal se om vi klarte å koke noen smultringer. Da. Ja. Se hvordan det går, og da bruker vi jo smult. Og jeg har begynt å varme smulten litt på gryta der. Jeg ser det. Og som du ser nå, så begynner det å bli såpass varmt oppi at matfettet det tar fyr. Så skal vi se hvordan vi skal håndtere dette etter hvert. Okay. Men er vi på kjøkkenet og passer på, så vil vi jo selvfølgelig unngå denne situasjonen. Ja. Og det er sånne situasjoner vi kan komme opp i hvis vi får en telefon fra svigermor, eller naboen ringer på døra, eller et eller annet, og så glemmer vi litt kjøkkenet, og så står kjøkkenet i lys lue når vi kommer inn igjen. Ja. Greit å tenke gjennom når vi driver med ting. Hva gjør vi hvis noe skulle skje, så vi er litt grann forberedt? Ja. Da har Jens et lokk som han skal legge over. Okay. Viktig at den går stille og rolig fram. Pass på at lokket er stort nok, så går opp på gryta, ikke der til nedi. Ja. Vi ser at den bøyer seg ned, legger rokket stille og rolig over. Så er det viktig at vi alltid skruer av komfyren etterpå når sånt har skjedd. Ja, og så er det viktig at vi lar dette stå nå en halvtime-time, så vi er sikre på at det får kjøle seg ned. Begynner vi å bære ut denne kjelen her nå, og dette lokket det skulle skli av. Ja. Hva tror du vil skje da, Per? Begynner å brenne igjen? Ja. Da vil det antageligvis blusse opp. Vi får se hva som skjer når Jens tar av lokket. Der ser vi at han tenner ganske fort igjen. Så det er viktig at vi lar dette lokket ligge på. Det som vi også ser skjer, det er at folk bruker vann. Ja. Ville du gjort det, Per? Ja. Ja, og det er deg og mange andre som ville gjort det. Ja. Vi kan jo la Jens prøve med 2 dl med vann, som vi kan helle opp i gryta, så får vi se hvordan det går. Ok, vannet slukker vel ikke helt. Vi får... Helskotten! Nå ser vi også at møblemanget bak i rommet har også tatt fyr, og dette sprer seg ganske umiddelbart. Oi. Men hvis jeg kjenner Jens rett nå, så har han tatt litt flere forholdsregler han også. Ja.
Han tar et prøveslag, og så slokker han denne brannen på en grei og enkel måte. Så er det viktig at vi lokker dører og sånt inn til det rommet hvor vi har hatt en brenn, og tilkaller brannvesenet uansett, så vi kan få dem til å klarere området og sørge for at det trygt igjen.